Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget i hjertet mitt. 3-2 tap helt på tampen av andre ekstraomgang. Det var en forferdelig avslutning da, på det som lenge så ut til å være en Odd-kveld for historiebøkene her. Ja, det er akkurat nå så er det ganske tungt, altså. Vi sitter i bussen på vei hjem. Synes vi, altså gutta gjorde jo en kanonsterk første omgang. Og hadde jo en fortjent ledelse der. Så faller man litt igjennom i andre, synes jeg da. Molde gjør noen grep, setter inn et sats hos veien blant annet. Og jeg ser ikke helt hva de gjør, men gutta har ikke helt frekvensen til å svare på det målet de setter opp, og det gjør at da blir det litt tungt, og så er det selvfølgelig da skjer at de skårer så sent i kampen som de gjør. Men ja, ekstra ganger, så leder vi igjen, og så gir man det bort 5 minutter. Utrolig kjedelig. Ja. Jeg holdt på å tweete i pausa og greier her at Paco er et geni etter den første gangen der. Jeg har vært i klubben så kort tid, fått inn et helt annet spillesystem og så videre og så videre. Men så snur du veldig etter pausa da, så får vi vente litt med oss og tweete sånne type ting. Men det er ingen tvil om at mye av det som Odd visste før pause i dag er nok til å ta masse poeng i Eliteserien vår hvis de i tillegg forbedrer seg litt. Ja, ja, det er klart det er veldig, det viser frem i første er imponerende, altså det er, jeg tror ikke det er mange lag som har kommet til Aker og tatt tak i spillet på den måten som det Odd gjorde, altså, i den omgangen der, det var høyt tempo, det var en ball som ble flyttet fort på små flater, gutten snakket mye, inkludert en straffe. Vi kunne skåret mer enn det ene målet, så det seg selv lover veldig bra. Hva synes du om straffa til Tobias? Nei, jeg vet ikke. Altså, den har vel sett bedre straffer. Ja. Kan vel si at altså, nå var det vel, fra da jeg sto, så kan jeg da særlig det så ikke ut som en straffespark. Men, nei, det var jo egentlig heller, det er jo veldig tvilsomt da, det er det jo. Men altså, det er jo, hva skal jeg si, han prøver å plassere ballen. Ja. Prøver å dra keeper ned i andre hjørne, men det lykkes jo åpenbart ikke. Neida. Jeg har jo, alle kan bombe på straffe, men nei, det var som du sier, det var et rart idømt straffespark. Det var også noen andre rare dommeravgjørelser, men det, så vi sitter og venter på noe med VAR inn her, men det er jo selvfølgelig ikke VAR. Jeg vet at de fleste i Odderland er imot VAR også, men for eksempel i første gang der så var det jo Fofana som klinker inn i Leopold med full kraft når han super ut for å ta ballen. Jeg vet ikke om dere så det fra der dere var. Det er jo soleklart gult kort, nakken til Leo får en sånn vridning der og sånn. Og litt etterpå så sparker han jo vekk ballen og får gult kort for det, så der kunne jo fort han ryke hvis dommeren hadde skjønt noe som helst da, men det er jo ofte at ikke de eliteseriedommerne skjønner stort, sånn er det jo bare, men ja, nei, vi får ikke fokusere for mye på dommeren, men vi er ute av cupen, men likevel, det er en del positive ting, er det, skal vi oppsummere det sånn? Ja, ja, absolutt, jeg tror vi taper noe litt rart fordi at vi har, så vi har færre kamper i beina enn i Molde her, vi har hatt en oppkjøring og sånn. Det har ikke vært en optimal oppkjøring, og det ser man kanskje litt utover i kampen, altså de gutta går litt tomme etter hvert. Ja. Det kan også ha litt med det tempo som settes for det første, men det merkes det at de bare har spilt der 3-4 treningskamper. Ja. Og internkamp, ikke sant, en avlyst i Danmark, nei, i Spania, og ja, nei, det har ikke vært helt optimalt, men hvis vi kan holde det de gjorde i første gang i 19 minutter, så er det ikke mange lag i Eliteserien som vinner, i hvert fall ikke på Skagerrak. Så jeg synes det ser bra ut. Er du hjemme om en halvtime siden, Alexander, eller?
Jeg skulle gjerne vært det, altså. Men da er jeg vel på en ferge mellom Åfarnes og Sølvsnes, så derfra inn så er det vel en gode 9-10 timer, tenker jeg, med rushtrafikk i Oslo. Ja, men så hyggelig det er da. Ja, det blir... Det hadde gått fortere hvis du hadde hatt en seier i bagasjen, det vel? Da hadde hjemturen definitivt blitt lettere, i hvert fall. Ja. Jeg er ikke noen tvil om. Nei. Neida, vi får snakke, så vi får hilse resten av gjengen, og så får Grete ikke bryte fartsgrensene alt for mye nedover, da. Ja, vi får se hodet vi ble med også, tenker jeg. Ja. Nei, vi snakker sånn, Sander. Det gjør vi. Supert. Ha det. Hei.